Så du lurer sikkert på, hva den boksen her inneholder? Altså, er det her en vanlig boks? Eller kan den her inneholde noe mystisk? Så før vi setter i verks til å åpne den her, så vil jeg si tusen hjertelig takk til PlayStation Norge som har gitt meg muligheten til å lage denne videoen her til dere med å sende meg denne boksen her. Jeg ser på det som en unik mulighet og har satt veldig, veldig stor pris på det. Jeg håper også at du som seer også har satt pris på at jeg har muligheten til å vise frem ting som er til dere. Så da tror jeg egentlig mer eller mindre du bare hopper rett i det og åpner boksene. Skal jeg ha æren av å se først? Eller skal dere det? Dere skal få det æren av å se først, ok? Er dere klar? Et helt nytt spill som har ankommet, som da heter Death Stranding, kun til PlayStation 4 foreløpig, selv som også kom til på andre plattformer, har ankommet, så ut av boksen, så får vi selve spillet. Vi får også en fjernkontroll, jeg vet at det er flere av dem her, men den var ganske solid og fed farge. Også en sånn lyseblå, babyblå farge. Tenker du vet, vi får også med oss en t-skjorte, og faktisk sokka, utrolig nok. Han har sett på det her. Så som regel så bruker jeg å sitte ganske rett i ryggen, konsentrere meg, fokusere meg på gamet, gjøre alt jeg kan for å vinne. Men i dag så skal vi rett og slett ta og gjøre det spill handler om, og det er å kose. Rett og slett. Derfor så er jeg en stund tilbake. Vi skal ta og spille Death Stranding med Norman Reedus, som vi da skal ta og spille. Og basically, jeg gleder meg utrolig masse. Vi skal bare ta og kose oss. Take it total chill. Og så trykker vi på new game der. Let's go. Er dette spillet, eller er det et bilde her nå? Altså, seriøst, kan jeg slutte å kødde, eller er det et bilde, eller er det et spillet? Så jævlig vanvittig. Herre er spillet. Altså, jeg kødde ikke, men jeg er sykt usikker. Er det dette her video, er det film, eller er det dette spillet nå? Ja, ok, nå skjer jeg. Ja, nå skjer jeg det spillet. Nå skjer jeg det spillet. Ok, Norman, my man, hva er du opp til nå? Hva er du dritt med nå? Glassverk. En ting jeg virkelig kan skrive inn på, det der er virkelig meg når butikken stenger 5 minutter. Nå har jeg glemt å kjøpe noe. Men det er dytt, altså, dette landskapet her er jo helt sjukt bra designet. Grafikken er jo helt stunning. Raske shades. Ok, det er soppa, altså. Jeg er litt usikker på hva jeg synes om introduksjonen så langt egentlig av spillet. Jeg er litt usikker, jeg har litt mixed feeling akkurat nå på det. Dere kan ikke være vanlige geiter da, hæ? Nei, slutt å tulle da. Dere kan ikke være vanlige geiter. Jeg vet ikke noen tre bukkene i bruset her, altså. Han døver jo. Jeg har blitt med kebab da. Se da, kebab. Hva skjer da? Han blir bare spist opp liksom. Ah shit. Dope. Fett ass. Oh.
Dere, det lover ikke bra, vet du. Det lover ikke bra. Ikke siden Norman har synet av det dama, sier jeg. Dama er jo sikkert godt vekk, jeg aner ikke. Nei! Det var synd. Nei! Søren klippet, altså. Faen, det rekker opp. Det var synd, hæ? Norman, det var synd. Ok, da er vi endelig in-game. Smart drugs, det hørte seg veldig, veldig skeptisk og mystisk ut. Ok, ok, ok. Veldig, veldig spennende. Veldig, veldig spennende. Jeg digger det. Da er vi in-game i alle fall. Men husker jeg rett, så var det nok en ting til her som datt ut, var ikke det da? Gå tilbake. Her igjen. Tatt husk igjen. Whee! Spennende, ja. Her er ikke her igjen, her er Ellen. Ok, her ser det som et eller annet. Vi skal tydeligvis bortover dit. Ok, nice. Fett. Jeg er på G, kompis. Jeg er på G. Altså, men grafikken her er jo seriøst helt magisk. Jeg digger det. Kombiner herre grafikken med andre spill. Så har du liksom noen... Det mest fantastiske som vinner, altså. Ja, og det tror du er trygt, eller, Norman? Ja, ok, rett, du skal den. Du skal den. Det var trygt. Jeg regner med i hvert fall det er trygt. Det kjeles som det. Sam Norman Reedus. Ok, så han heter ikke... Altså, Creeperfield, jeg kommer til å kalle han for Norman Reedus. Det er det han heter. Jeg tror ikke det blir vanskelig for meg å kalle han Sam, når jeg vet at Norman Reedus har vært The Walking Dead-fan fra sesong 1, liksom. Ok. Jasse. Spennende. Veldig, veldig spennende. Oi, må jeg kanskje holde de fegetballene. Den vibrerer jo hele pakket her. Norman, my man, hva har du gjort? Så det var ikke en illusjon, eller? Dette er bare sprøtt, ass! Dette er seriøst bare sprøtt. Dette er episk. Og sprøtt på samme tid, liksom. Altså, hvor mange ben har han egentlig? Har han ett ben, eller har han to, har han tre, har han fire? Jeg skjønner ikke det der. Har han seks, har han ti? Det her er episk, ass. Det her er seriøst dope. Dope. Grafikken her er jo... Altså, hva skal man si da om den grafikken her? Tom for ord, jo. Det er helt sinnssykt. Ja, men kjære Fragile, du har sånn kul dress, kul tracksuit, jeg har vel da sånn. Kan det stå Norman, eller Samarino, Sammy Boy. Nei, det var litt kjekkelig. Norman fungerer bra. The Mystical Man.
Spis den. You want it? A crypto buyer today keeps the time fall away. Kojima, hva du har lagd? Hvilke andre spill har du lagd, Kojima? Wanna come work for me? Must be tough out here on your own. Det her spillet er sånn at vi får klare, ass. Jeg har så mye feeling av det der. Ok, han har jo den etter Porter. Ok, skjønner. Jeg, altså, jeg stemmer for Norman, ass. Jeg får Porter, ass. Flyr hun vekk med denne paraplyen, eller? No Marion Poppins opplegg? Det forsvinner bare. Ok, deliver one or more consignments of smart drugs. Da skal vi i alle fall stykke da. Red bright blood brother, some will die. Ok, det er ikke bra, det stemmer da. Jæra. Kult. Vi kjører på. Scan the area. Smart drugs, det har vi nede på der. Den er grei. Kan jeg slide her nå? Hopp kan jeg gjøre da. Det ser ut som kamera. Litt spesielt, men... Kom igjen nå! Kom igjen, Norman! Det er bare litt vann! Det klarer du vel. Men hvor er sykkelen da? Sykkelen har vært så unge. Ødelagt. Oi, det var ikke meningen. Nice! Kjempe! Jeg har 20 kilo av 120. Det er ganske mye, da. Det er faktisk veldig mye, også. Skal vi se her, da. Han er ikke så veldig glad i vann, han kjære Norman. Der har vi inn den. Digg. Det er rart. Dette tror jeg rett og slett er et spill som handler om i fremtiden hvor du er postmann. Dette er liksom postmann-pett bare i noe helt annet. Nice, ok. Hva er neste? What's next, boy? Ok, videre. Det ser ut som du skal til grensegreia, boardinga, whatsoever du må kalle dere der også. Postmann Pat! Med sin last på ryggen. Aldri ser noen som har last på ryggen, ass. Kan jeg kjøre bil, eller? Betyr kryss her at jeg ikke kan kjøre den? Kryss betyr vel at jeg ikke kan kjøre den, vet du. Gjør det. Hvordan kan vi springe? Kan vi springe maratoner, liksom? Ja, hahaha! Dette spillet er ganske morsomt, da. Jeg vet ikke hvor lang tid jeg kommer til å holde på med dette i lengden. Jeg tror nok jeg kommer til å bli ganske gæren, men... ja da, det går fint ennå. Nei, locked. Yes, sir. Da beveger jeg meg innover, da. Men det er jo liksom ingen folk her. Jeg er jo helt alene. Activate thermal. Make delivery. Deliver request to cargo. Aha. Ok, spennende. Da har jeg en liten hang of it, hvordan det går egentlig. Ok, så der leverte jeg. Ja, jeg har det. Kan du gi meg en ny motorsykkel? Vær så snill. Selvfølgelig er vi i perfekt kondisjon.
Jeg gjør alt på vest her. Men jeg har mistet morsrum. Kan du være så gi meg igjen? Please, vær still, vær still, vær still, vær still, vær still. Please, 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 please. Spennende, spennende, spennende. Dette sier meg liksom ingen verdens ting. Ok, kult. Kult. Fikk awesome. Det var veldig bra. Jeg tror jeg har klart å skade noen. Kjem det folk? Kjem det folk nå? Der da. Rett i Lamborghini. Samme stil. Igor, Bridges Corpse Disposal. Halla, kompis. Nei, Norman Reedus. Not the touchy-feely type. Takuma said you had some kind of phobia. Bridges Corpse Disposal? What happened? Look, gotta get a move on. I'll explain as we go. Come on. Kan jeg kjøre, Arsene? Kan jeg bære seg å kjøre? Jeg har så utrolig lyst til å kjøre den her. Come and take a look. Come and take my look. He's got a date with the incinerator. Kan vi høre da? Er damen møtt deg? Sam. Just Sam. And I can't. Eller Norman, ikke vær vanskelig, Sam. Nei. That's why we. Jo, eller Norman, ikke vær vanskelig. A bridge baby, huh? If it's helping you, we'll be able to stay one step ahead of them. Bridge baby. Okay. Ja vel. Makes me feel like shit every time. Well, you are plugging into the other side. Freaks me out too. Okay, det her Hæ? What? Og nå skal vi hva? Ut på eventyr? Hva mener du nå? Rainbow? Hvor mye fremdere til incineratoren? Denne gang er på å poppe. Shit. Vi må kutte til BT's. Hva vil regnbue si? Kompis! Hva vil regnbue si? Igor! Snakk da! Kommunisør! Get us out of here. Oh, shit. Sorry for å si jeg skulle ta krutt, men det her lover ikke jeg bra. Her skjer jo ingenting heller, vet du. Nå skjer jeg greier her. Jeg sa det. Det kommer ikke til å gå bra. Eller kanskje kommer til å gå bra, men akkurat nå så går det ikke bra. Du ser jo bare her. Her er mer krabba enn jeg skjønner liksom på land.
Altså, nå er det faktisk to ting som jeg svært gjerne ønsker å gjøre. Eller, det er en ting faktisk, det er en ting som jeg ønsker å gjøre. Og det er en annen ting jeg virkelig ikke ønsker å gjøre. Det jeg ønsker å gjøre er å kjøre den bilen, er det så kjøre den bilen her. Det andre ting som jeg ikke har lyst til å gjøre er å gå hjem og tilbake. Det vil ikke jeg. Og det ser ut som det er ganske overhud for de tre guttene her. Spesielt han, han ser verst ut. Men hva er det for noe? Hva er det for noe? He's back in business. Ok, så jeg kan ikke puste deg. Men det er vindmøra der som lager noe helt sjukt irriterende lyd. Den kan lage lyd. Ok. Skjønner jeg. De er ikke vekk, vet du. De er ikke vekk. Nei. Hei da. Det var det. Og sånn gikk det. Du kan ikke skyte den. Ikke gjør det. Ja, men gjør du det, så blir jeg i hvert fall, det blir ikke hvert fall tann. Ok, så den kan ikke puste, men å skyte hverandre. Her skjønner jeg da, her kommer den. Endelig får vi se hva den er. Eller hva det er. Ja, nå, ok, han der er så ferdig, det er ikke vits igjen. Det er ikke vits. Ok, det spillet her, det blir bare mer og mer uforklarlig, ass. Altså, jeg tror ikke Kojima selv egentlig helt har en anelse om hva vi kan lage. Det skjedde her, da. Her skjer noen større greier. Å, fy flate. Alle dager. London Bridge is falling down. My fair lady.
Ok, så hvis valer og haier og fisk og krabber blir skylt opp av vannet og døve, så tror jeg ikke at du skal ta oss og dra dit, ass. Nei, nei, se der da. Altså, jeg har hørt og vært borti ekstremt mange sånn science fiction-spill. Men virkelig, det spillet jeg tar kake, ass. Virkelig. Det er å henge det døde personer overalt, ja. Under vann. For noe sykt. Det er på bakken, og det er bare døde folk. Og vi tror vi kan svømme, eller? Ok, det her uten tvil, desidert. Det med å space og spille jeg noen gang vært fordi. Jeg har virkelig ikke lyst på å vite på hva som skjer i hodet til Hideo Kojima. Virkelig, virkelig ikke. Den fantasien her er helt utrolig. A bang which gave rise to life as we know it. And then came the next explosion. An explosion that will be our last. Det var en stor ære å få muligheten til å vise dere det spillet her. Jeg skal i alle fall fortsette å spille det spillet her off-cam. Det er i hvert fall kjempeartig å vise det til dere. Stort takk til PlayStation Norge som sendte meg pakken, sendte meg spillet, og som gjør det mulig for at jeg kan vise spillet her frem til dere. Veldig, veldig takknemlig for det. Hvis du liker videoen, så ta gjerne og legge en stor tommel opp, ta gjerne og legge en kommentar i kommentarfeltet, og som alltid, abonner hvis du ønsker det. Så snakkes vi. Ha det godt. Okay.